Dirigenter, kjære landsmøte. Jeg vil sette fokus på de barna som har det vanskelig. Fosterforeldreforeningen meddelte i Hamar Arbeiderblad i januar at det var manko på fosterforeldre. Og dette er et problem i mange kommuner i det langstrakte landet vårt. Vi bør rette oppmerksomheten på situasjonen til fosterforeldrene. Det hadde vært mye enklere å skaffe og beholde fosterforeldre hvis regelverket hadde vært lagt til rette for disse ildsjelene som stiller opp for de som har det vanskelig. Disse menneskene åpner hjemmet sitt og tar imot barn og unge med åpne armer. De trenger en påskjønning, men slik de har det i dag får de sin lønn i himmelen. Det som først og fremst bør gjøres, er å la de få samme rettigheter som biologiske foreldre. De hadde en årelang kamp om å få sykt barndager som biologiske foreldre har. Og godtgjørelsen de får fra barnevernet bør kanskje justeres opp. Jeg mener ikke at man skal bli rik på å være fosterforeldre, men ting må legges til rette, og penger bør man ikke tape på omtanke for andre. Barnevernet kaller det godtgjørelse, mens NAV kaller det lønn. Altså en lønn man ikke får feriepenger av. Ikke får man pensjonspoeng av det. Og blir man arbeidsledig i sin faste jobb, så må man kaste ut fosterbarnet for å få arbeidsledighetstrygd. En annen sak er at barnevernet tyner fosterforeldre som er i familie med barnet. De får ikke dekket de samme utgiftene som de ordinære fosterforeldrene. Hverken tante eller bestemor vil true barnevernet hvis de ikke får dekket de utgiftene de ønsker å få dekket. En ordinær fosterfamilie kan true med at de sier opp, og da blir utgiftene dekket. For barnevernet har ikke råd til å miste dem. Når man er enslig og fosterforeldre, så burde man ha samme rettigheter som biologiske foreldre igjen. I dag får man dobbelt barnetrygd, men klasse 2 får man ikke. Hvorfor? I Hedmark FRP ønsker man at stortingsgruppa ser på regelverket for fosterforeldre og prøver å tilrettelegge for at det blir likestilt med biologiske foreldre, og at barnevernet og NAV blir enige om hva slags betaling det er fosterforeldrene får. Med tiltak på dette området klarer man å beholde de fosterforeldrene man har, og kanskje klarer å skaffe nye. Takk.